Hei, hjertelig velkommen til Vakurleiki.fo. I dag så vi støtt atter her av Vakurleiki.fo. Og vi har et spennende mann for fremme til en jól og jólalykt. Så vi har luker av Vakurleiki.fo som tid slipper å åpne hver dag i desember inntil jólar. Og det har fyllt vi alle mange spennende ved siden av traileren. Det har innslag, kreativt, shopping, gaver og faktisk også nekker mega lekkere bortelådaner eller giveaway og det var hver advent så følger jeg ordentlig vel vi trykk jeg notification button på YouTube og Facebook og subscribe og følger bare vel vi så at det følger vi alle mannen til det var mega spennende jeg er ordentlig spent. Så i dag 1. desember, og helt over høst kan det ta seg om hví halda jól og hví det jól. Og jeg minns det var noen år siden, da halde jeg hele traktaten vært bølt ut i et hus i Førjen. Hun nemlig skrev Osvald Kjærbo, og jeg helt at man var utrolig interessant å lese, utrolig bøynrettjen, så jeg vet jeg kan også tenke input fra tusen mitt døydeteknikk der fra hele traktatene. Så jeg halde også som vi ofte vil spørre jólen jól en høyen sigur. Så man sier at folk hilde jól lengt åren Jesus var føtter, at det er høyden og tjåner hilde jól. Henne høyden har nok vært hilden i Europa stedstad det av åren som var en høyren for solen for å komme atter. Og det høyre og tilbød solene, så jeg nå får hun noe som mennast og komme atter her som myskri hei valpa, særlig i norra Barcelona av Europa. Myskre det ombør ofta dejan og det som øtter i mye solen eller ljøse, det ombør liv og det som godt. Så for høytingene eller de som ikke var kristen før i tøyene, så var solen en av høveskoten og tjadrøymen. Og vi lærer Bibelen at sjående hette skrift at man hever en avgod eller man tilbyr okkurs anna fram skaparen. At man tilbyr skaperne verset fram skaparen, det som skapta. Men naturligt så vi mennesker født andelig blind. Og så sørger vi ikke hvordan gåver og gavemilder god og det som han gjever og skaper. Og god så gavemilder. God gjever og sånn godt kvann det. Og tog verre det ofte så løs at gavene som han gjever okkom så kjønnelige og det stjeler mange høyren fra Gode som elsker okkom. Så Gud skaper sjølene som noe fantastisk og godt som gave til okkom med menneskene tilbyr solene, gavene i stedet for Gud som gjeveren. Så hva sier Bíblian om jólahald? Faktisk sier Bíblian ikke om jólahald. Og året jól var ångast nevnt i Bíblian. Det første samkomne som vi leser på Bíblian, det hilslæs jól. Men sjølvande gleðast de kristnu yver at Jesus var fødder, at han kom i heimen og døy yver teg og frelste teg fra en æven fortapelse. Og det var noe som de gleðast daglig at de samlet sammen. Og det var faktisk ikke for en 4. øld etter Kristus at jólahald kom i samkomne. Så man sier at romerske keiseren Konstantin, hin store, gav ødlom om at de skulle takke for kristne trygg. Jeg synes da vi leser om Sigmund Bresterson i førskarskjøv. Og Konstantin sier at dette var eneste godkjente religion i Russland. Han såkallet kristne i ødel, eller gjør det ødel kristen, utan at de selv personlig hadde vendt vi til Gud fra deres synd og sa sånne nei. Faktisk falsk kristning. Og Bibelen sier nemlig at vi må som mennesker vedkjenne vi det synder. Vi må løyde til Gud og trykve handel bjerging. Vi kunne ikke bare få et høyde. Vi kunne ikke bare onker andre kan ikke avsette at vi er kristen. Det noe som hender mellom okken og Gud. Og ta i Konstantin levde, så gjør det så at det var en tímilig 4 måneder at det var høyde kristen. Men for de som var virkelig kristne etter tøyerskøye, så gjør det en stor skia. Og alle skiene som høytingene, eller de som ikke var kristne høyde, kom nå inn i samkomne og blandet vi tar med kristne. Og tog ble det størt avskil. Så det synes jeg samband med til at jólene kom inn i samkomne, som ble mega innviklet. Men, så kan jeg spørre, jólahald en vandi fyri de kristne?
Og I hesar traktaten så tåsar Osvald det syndrom om jólahald en vandi fyri kristnu. Og I halda det som han nevner utrolig vidkommande og utrolig avbjørende og avhåverd. Og jeg vil vise at det kan noe som han sier. Han sier, til alltid en vandi at gjøre nei semjo at lujast høymenon I andalen vidskifton, til det sker det kristna livet. Tyvärr gjør vi dock ikke færon for det og sånt at bøte skeen. Og okra løyen vil nekt tåsa om jólahald av FYLG som altså ikke vise honom viring som kom av himmelen som gav av gods til fader og nøysett menneska. Og ikke skrøftet tog folk komme sammen til en samlige måltid av å, men kvui kan lese samkover eller varsler som en gang drukna og I rustrekka for jóladøvra. Kvenn fellesskap hever en sann kristen hvis lugar samkommer her frelser okkara vir vannvurda godleis om honom. Fjellmidlene at tremer ved jólanchalde om jólamenn, vattrar, holdemenn som gjør okkur bøtner gøyar gaver. Men lydet vil sagt om badne som der høyla skriftene blir på om vergiti I mulig ved høyla andanon. Og egentlig vil jeg skjøtte fra koma, så vil jeg også takk det bostor. Så han nevner nemlig om at jólahald en vandi for okkur som kristen. Og han nevner nemlig at jólen for okkur som kristen, så det en stor avbjøring faktisk livet kristen og minnes det som jólen snikker seg om for okkur som kristen. Og vi kan si at tyverre det fullt av jólavarslån og jólahaldon her som rostrekka fytlenek og en større pastor og jeg legger så nek fyre nektrykvande og jeg legger familier og tjonabond og arbeid og så framveges. Og han nevner nemlig at det ikke skøft at vi som trykkvande kommer sammen til en samlig måltøy sammen vi folk som vi kjenner, men hvor skal det alltid vi har sånn alkohol involverer oss framveis. Og det en avbjørning til åkken tryggven hva gjør vi ta. Vi så ganske en løta, en til alkohol, vi har satt båret framveis og så færet høym, hva gjør vi, eller vil vi ikke affære. Og da må vi at det som tid for at de kan trygg vi. Men sånn alkohol og sammen vi kristna livet et helt annet evne som jeg har vidgjørst sørste sommer I 3 måneder og det kunne de sørge, eller det videoen kunne de sørge under I hessen videoen. Det nemlig ofte folk har spurningar om kan de tryggvande drekke alkohol og vinnes framveis? Det samlet? Det passande? Jeg personlig vil stort bare framala dikken at nesten jeg så det særlig sammen vi folk som ikke kjenner deg så vel ikke kristen. Men jeg vil løsne anfalla til en hittetiden video som jeg har vidgjørst om alkohol og Bibelen hvordan det er ta. Og at han hadde ikke noen mening og sett at det ikke noe ting fire hva tid at lærer vi tykker I samband med alkohol. Og så nevner han også noe av som I halsen kanskje særlig for bøttene til at det var sånn jeg tåsa om holdemenn og jólamenn og vattrar som gjør og går gaver. Og vi glemmer ofte og I sånn her hva den største gaven som at Gud gav sin son til okkara. Og til noe så seriøst så jeg vil bare anfalla dere, minne dere selv vi av hva den største gaven som vi minnes det jólen Jesus Kristus. Og minne dere selv vi av det, minne dere familier av det, minne dere bøten av det, og I miskan hårdt. Kanskje vi hitje etter kristne sendingen og filmen, pinta og tåse om jól og tåse om evangeliet, og gjøre det til en part av jólen, tjadikken. Og det som jeg har gjort nok så fantastisk som jeg ikke vil at man kan djeva, og du kan djeva, og vi så menneskene han. Så det bra oppskott til få seg flere oppskott for dere. Så det spørningen av jólen, hva det som vi hater halda? Hater halda vid Jesus Kristus, eller hater halda vid det tímilige, det som nu? Og stått siden så var kronprinsen av Bíblian. Og ta I kronprinsen av Bíblian, så det gjør man alt flott, og man gjør alt så vel, så man kan komme videre og granna le. Og vi tar ikke sånn løyen, stort løga tiltøk, ta I kronprinsen av Bíblian. Vi har hatt høyerlig, og vi gjør alt vekkert og flott til hånden, så han kan komme videre. Og jeg også mener at det som vi minnes av julen at Jesus kommer og gjør det, og han videre God viser okkur mennesker og I 30 år. Hvor fantastisk det ikke?
Och sen här fantastiska kongren. Han är inte bara kronprinsen, men han är kongarna. Han önskar att det var samfälla vi med och te. Och han önskar att vi ska komma känna han och ha samfälla vid han. Och komma känna hur han älskar oss och allt det goda som han är rädd av oss. Och i vers säger han är tister komma och han är vill ta sig vatten livsens för oss. Och det är det som Jesus fortäller oss med julen där han kommer in i hemmen. Han døde for akkurat synder, og han bjør akkurat frelsene. Vi tykker han bjerging fyri åtte, og vi skal bare si ja takk. Og det er det som en gave da, til at man sier ja takk. Og jeg holder til å undre meg, at jeg skiljer ikke hvordan sånne mennesker kunne bare si av Jesus, nei takk. Jeg ønsker ikke til en gave. Jeg har jo omgang til julaften sagt nei takk til en gave. Jag har alltid sagt ja tack och respekt att öppna det här. Och jag minns att det var lite, då kan man inte gå till några attor, men man säger ja tack och man gläds i det. Och jag huskar att Jesus bjöd en så stor gåva att vi måste säga ja tack. Och jag skiljer inte att människor kan säga nej tack och vända Guds nåde och kärlek bara bättre. Han sa gåva till oss. Och lyckas som vi är gav och ta en person och känner vi gav och så får vi den möjlighet att säga tack eller nej tack och så får personen nästa. Alltså till en tydlig avmarsning, en tydlig frost. Och det är detsamma vi Guds gav och vi lever här och nu. Vi tar en möjlighet att tacka emot hans gav och frälsarna. Och till avmarskat vi vet inte hur länge vi lever. Där Jesus kommer efter oss som tryckva. Så det är avmarskat och det tydliga området att man tar en avtur nu medan det tog. Och det är inte så att de som hittar att de måste komma att känna Jesus om de inte känner honom. Att Jesus som är hemsens ljus, som är ljuset som är större än något annat, han blir till själv ljus. Att de måste tacka mot gav Guds och säga ja tack Herre. Jag önskar tack mot henne gav nu eller nu mot julen. Så jag säger bara tack för det och jag gläder mig att följas vid dig händan decembermånaden och visa dig allt det spännande som är att skrona av blodgen och vi vill nog be för att allt ska gänga väl och kunna vara välsiktning och ge blåstor till dig och jag syns gälla dig och en jolaglädje. Men så vill jag börja vid att minna dig att årsöken till att halda jól och vi vill ju årsöken till att halda jól för jag minnast hemsens ljus. Jag minnas det största ljuset eller minnas Jesus, Guds gåva till oss människor. Och jag vill att det kan vara det som gör julen särskilt för det. Och som gör det här en julaglädje och en julafri och en julastämning. Och jag gläder mig att visa dig kan det skråda och blodgen är så spänt. Här är stotsöver, här är shoppingturer, här är julagaver, här är så spännande och kreativ hosgott och batching. Okej, så fylls vi. Men vi just bye. Och fylg vi imorgon. Haldi avfylgja vi inn til jólalánaðin fönn der klokkan 6 opnar vi en nýggja lugu á Vakurleiki.fo. Heimasíðuna www.vakurleiki.fo.